Hei, jeg heter Nina. Dette er mitt syrom, og velkommen til serien min Nina Syrom. I dag så skal jeg vise deg hvordan du syr deg en sånn flott liten pung, eller toalettmappe. Du får alle mål av meg, men husk det, at når du har lært denne teknikken, så kan du lage disse så store eller så små som du bare vil. Da anbefaler jeg deg egentlig å lage en prøve i papir, og etter du har fått den teipet sammen og til å bli så den blir, så klipper du den ut igjen, og så legger du til sømmål. Her er fôr og vatt og ytterstoff kviltet sammen, og det er ingen råkanter inni, for de har vi skjult med noe som heter en enkel lukkekant, som du selvfølgelig lærer å sy i denne filmen. Jeg har sydd mange nå. Jeg skal gi de vekk faktisk til de ansatte i barnehagen med litt toalettsak-fyll oppi nå før ferien. Jeg håper du har lyst til å se denne filmen. De 3 store delene mine er 30 ganger 40 cm. Og det jeg har klippet, det er borvatt, som er en veldig tynn vatt. Det er ytterstoffet mitt som ligger oppå borvatten med retten opp, og det er fôrstoffet mitt som ligger oppå der igjen med retten ned. Så har jeg klippet til dette skal bli 2 hemper. Denne måler 3 ganger 6 tommer, eller 8 ganger 15 cm kan du bruke som et alternativ. Det kommer an på hvilken syfot du bruker. Så syr du med kvartinsfoten, da bruker du tommemålene, og syr du med vanlig syfot, så bruker du centimetersmålene. Da kommer du ut på likt, men målene er ikke helt like. Og i tillegg så har jeg bare klippet en lang remse som skal dekke sårkantene inni. Den bruker jeg bare etter hvert som jeg syr. Men bredden på denne er i tommer 1,5 eller 4,5 cm. Så trenger du også glidelåser til dette prosjektet, som er like lang som lengden på pungen. Og jeg liker å bruke metervare glidelåser, for der har jeg litt utvalg. Og du kan velge etterpå om du vil sy glidelåsen skjult inni, eller om du vil ha en dekorativ glidelås som ligger på utsiden. Begge deler er mulig. Det første vi skal gjøre nå, det er å sy sømmen her, og sømmen der. Så skal vi vrenge rundt, sånn at ytterstoffet kommer ut, og bakstykket kommer bak, og så stryke kantene. Så det gjør vi. Når jeg skal sy den andre kanten, så passer jeg på at dette ligger flatt, så jeg bare glatter det helt flatt. Sånn. Og nå tar jeg ytterstoff og fôrstoff hver sin vei, og vrenger rundt. Så nå skal jeg stryke kantene her. Før jeg begynner med glidelåsene, nå etter jeg har strøket, så skal jeg kvilte lagene mine sammen. Det betyr at jeg skal sy stabiliseringsstømmer som binder disse 3 lagene sammen. Grunnen til at jeg gjør det, det er for å stive opp stoffet, så jeg får en stivere pung. Du kan gjøre det på mange måter. Har du sirkellinjal, så er jo det kult å gjøre her i mange forskjellige områder. Du kan sy rettesømmer, skråsømmer, du kan finne pyntesømmer, men jeg anbefaler at du tar i hvert fall noen sømmer. Jeg håper dere ser dette, jeg har prøvd meg på frihåndskvilting. Det betyr at jeg bruker stoppefoten på symaskinen, og så beveger jeg stoffet under. Og hvis du ser forskjell her, så er det ganske mykt, mens dette mer eller mindre kan nesten stå av seg selv. Så disse sømmene hjelper veldig. Jeg synes frihåndskvilting er, jeg skal ikke si det er veldig vanskelig, men det er noe jeg ikke pleier å gjøre. Og når det er noe jeg ikke pleier å gjøre, da prøver jeg å få gjort det så mye jeg kan for å få øvd på det. Så jeg skal bruke denne teknikken her. Jeg skal ikke gå i detalj på den, men du kan få se hvordan jeg syr den.
Da har jeg fått frihåndskviltet dette, og du har enten gjort det samme eller sydd en del sømmer på kryss og tvers. Nå skal jeg sy fast glidelåsen, og i og med at jeg ikke har noen sårkanter her nå, så skal jeg faktisk bare legge den under, og sy en rett søm over, og gjøre det samme på den andre siden. Så jeg river glidelåsen fra hverandre, sånn, syr fast der, og syr fast der. Så fester jeg på glideren, så møtes vi igjen. Jeg bruker altså en helt vanlig syfot til dette, fordi at det er ikke snakk om å komme sånn tett inntil, pluss at det er en høyde her, som gjør at faktisk stoffet mitt er høyere enn plasttennene. Så nå bare guider jeg den sånn at jeg er sikker på å treffe med den sømmen på baksiden. Sånn. Sjekker alltid bak at den er sydd fast godt, og det er den. Dette gjør ingenting. Sånn. Sjekker her også. Supert. Nå skal jeg brette disse sammen og legge de sånn at de ligger altså helt riktig kant i kant, sånn. Og så setter jeg på gliderne. Nå skal jeg sy hempene, så jeg tar den lille biten min, bretter i to, syr en søm. Og før jeg vrenger denne ut, så skal jeg kløyvpresse sømmen her, for da blir den liggende flatt inni hempen. Da har jeg mappen, og jeg har hempene, så skal jeg begge sider. Denne kan jeg dele i to. Sånn. Så jeg vrenger denne. Så bretter jeg den flat sånn at den ligger på midten. Og jeg kan godt renskjære nå i begge ender. Og så skal disse lappene inn under her. Sånn. Og så syr jeg en søm på tvers på begge sider. Jeg har jo gjort klart dette båndet mitt, som var 1,5 tomme, eller 4,5 centimeter rett. Nå skal jeg kutte hjørnet. Og de skal være kvadratisk, det vil si at alle 4 sider skal være like lange. Og da må vi huske at jeg skal måle det fra innsiden av sømmen min. Sømmene teller ikke med. Nå har jeg en linjal hvor jeg kan måle opp direkte. Så 1,5 for meg, det er bort hit. Da skal jeg legge den på sømmen min der. Og den andre i kanten på stoffet. Og så kan du velge om du vil tegne eller klippe. Jeg pleier å tegne. Sånn. Så klipper jeg ut et hjørne. Sånn. Der. Og nå ser du at dette i seg selv er ikke et kvadrat. Men dette er kvadratet vårt. Så gjør det med alle 4 hjørner. Hvis du syr med en vanlig syfot og har 7 mm sømmon, så klipper du kvadratet ditt 3 ganger 3 centimeter. Vi begynner på en side med glidelåsen. Vi tar båndet vårt, legger det rette mot rette og kant i kant her. Og så skal vi sy ned til det stopper her. Jeg har ikke klippet av båndet, det gjør jeg underveis, så slipper jeg å på en måte miste mye stoff i feilklipp.
nå klipper jeg av båndet, og nå klipper jeg det helt langs kantene inn til dette hjørnet, sånn. Nå skal vi brette dette over 2 ganger. Så først så bretter jeg det bak, så bretter jeg det inn, og så bretter jeg det over, og så syr jeg en søm ned her. Og jeg holder meg sånn cirka på det sømmene som jeg hadde i sted. Nå blir det jo faktisk da 3 sømmer som blåser igjen her for glidelåsen i siden, så det blir ganske sterkt. Og vi alltid kikker på andre siden. Da ble den ganske bra. Helt topp. Og dere la merke til at jeg ikke festet i disse i begynnelsen og slutten av denne sømmen. Og det er fordi at vi skal ha sømmer over her nå etterpå. Så vi tar et hjørne. Jeg har åpnet opp pungen. Vi tar et hjørne og bretter det ut. Og så bretter jeg denne ned og vekk fra glidelåsen, så jeg presser den nedover mot bunnen. Så tar jeg båndet mitt igjen. Vi skal legge det rette mot rette, men denne gangen så skal det stikke en liten bit på utsiden. Kanskje så mye som en 1,5 centimeter. Sånn. Og så legger jeg det flatt, og fremdeles så syr jeg trenger ikke sy fra enden av båndet, men jeg må sy fra enden av pungen. Her fester jeg. Når du kommer ned nå til den bretten, så blir det litt tykt, så bare ta det med ro, men det går fint. Sånn. Nå skal jeg klippe av sånn at jeg har en bit på utsiden her også, så noe sånn. Så legger jeg vekk båndet, da kan jeg bruke det etterpå. Jeg bretter det mot meg, jeg bretter inn sidene, og så skal jeg igjen rulle denne opp 2 ganger på seg selv. Så først en gang inn mot kanten, og en gang opp, sånn. Så bare holder jeg på det, mens jeg legger det under symaskinen, og syr. Og dermed så har du fått lukket inne alle sårkantene. Alt ligger nå skjult inn i denne sømmen. Så det gjør du nå på det andre hjørnet her. Du gjør det samme igjen her, hvor du går bare fra kant til kant. Og så tar du de 2 hjørnene, og da er faktisk pungen din ferdig. Da har jeg sydd alle 4 hjørner og begge kanter. Og på begge sider hvor glidelåsen er, så er denne brettekanten presset ned. Når vi nå skal presse ut hjørnene, så liker jeg å sette tommelen inni her, pekefingeren der, brette rett tilbake og dytte over, sånn at det er med på å skape et hjørne. For det som skjer da, det er at disse sømmene som vi har her nå, som er tjukke, med masse stoff, de må være med på å holde fasongen, sånn at den er faktisk litt ekstra avstivet. Men så enkelt er det, og det er kjempegøy. Jeg vil absolutt oppfordre deg til å lage noen sånne. Ha de på lur og gi de vekk, og fyll de gjerne med litt sånn små toalettsaker. Da blir det jo en kjempeflott gave. Det var ikke det greit? Det er jo veldig enkelt. Det er jo det der med glidelåsen. Det er jo mange som er veldig redd for å sy på glidelåsen, men det er jo ikke noe problem hvis du tar noen triks innimellom. Men denne her blir veldig fin og holdbar, så det er ikke noe å være bekymret for det at ikke glidelåsen er sydd på brettet rundt og sydd til igjen. Jeg håper du synes det er gøy med sånne prosjekter som dette. Jeg håper du likte dette prosjektet. Derfor håper jeg også at du har lyst til å gi meg en tommel opp, for det betyr så lite for deg og så mye for meg. Så ses vi neste søndag til nye prosjekter. Ha det bra!